Nå gjenstår det å se da. Nå har vi vært gjennom hele prosessen. Vi har en liten del igjen. For vi trenger jo varer til disse byggeplassene vi har snakket om til nå. Og da må vi jo kanskje dra til landhandlerne og skaffe noen varer. Og det er faktisk en liten landhandler som har sett verdien av å skape lønnsomhet og smarte digitale løsninger. Og han er ikke så rent liten heller, det er nemlig Gaustad Landhandleri, som sammen med Holte og Logic har funnet en løsning for digital byggevarehandel. Så da ønsker vi velkommen Per Lieng Stubberud fra Gaustad Landhandleri, Harald Rosingaune fra Holte og André Mamelund fra Logic, som skal presentere digital byggevarehandel. Vær så god. Takk, takk. Velkommen, som vi liker å si i Gaustad, til digital byggevarehandel. Vår påstand er at digitalisering og innovasjon, det trenger ikke å være jålete. Dette er framtiden. Digitalisering av byggeprosessen. Data, additiv produksjon, droner, roboter og selvkjørende biler. AR, VR, interaktive modeller. Full oversikt. Total immersjon. Full kontroll. Akkurat. Nei, men du, vet du, kan ikke vi bare sette i gang da? Jeg vet ikke hva du tenker, men jeg tenker i hvert fall å vente på de der byggevarene, ja. Nå blir Ove usikker her. Byggevaren egentlig bestilt? Hvor mye bestilt? Og når kommer egentlig byggevaren? Ja, digitalisering, det virkelig framtida. Men det viktig å begynne på riktig sted. Det begynner med valg av riktig leverandør. Sammen har Gaustad Landhandleri, Logic og Holte digitalisert byggevarehandelen til noe som kan brukes i dag. Snakk med oss, så hjelp oss det med den digitale byggeprosessen. Og det er jo nettopp her problemstillingen kommer. Vi oppfatter en byggeprosess i dag med masse brudd. Du klarer ikke å gjenbruke informasjonen gjennom prosessen. Så det vi har utfordret på, det er å gjøre noe med de 2%. De 2%, det er vårt optimistiske syn på hvor stor andel bestillinger som kommer digitalt til oss. 2%. Det er ingen grunn til at det tallet skal være så lavt. Det burde være mye høyere. Så det vi har utfordret på i denne løsningen, det er litt sånn, hei, kom igjen da. Det finnes standarder, det finnes løsninger, så la oss bruke det. Og det har vi gjort i denne løsningen, hvor vi har muligheter basert på åpne, tilgjengelige standarder, teknologi og løsninger, kan gjøre et prosjekt hele veien fra prosjektering, gjennom byggefasen og overlevering til drift, helt digitalt. Du kan spørre meg om det funker. Jeg er ikke objektiv i denne sammenhengen, men vi har spurt vår kunde. En viktig forutsetning for å lykkes her er våre kunder som har vært veldig positive og veldig på. Han har gått fra dager til minutter. Det er klart det er effektivt. Men vi er jo ikke noe IT-leverandør. Vi selger kortreist plank, som vi liker å si, fra Gudbrandsdalen. Så hvordan kan du sikre at denne løsningen er åpen? Her har Logic en veldig viktig rolle. Takk for det. Jeg skal prøve å vise med den overgangen som Per har her, at det er kanskje litt enklere enn mange tror. Logic har vært i markedet i over 20 år i år. Vi har veldig mange fornøyde kunder. Vi holder til i Halden med hovedkontor der. Vi har et kontor i Oslo, og vi er i Stockholm. Det vi holder på med er EDI tradisjonelt sett. Kjerneforretningen vår er ordre, ordrebekreftelser, fakturer og pakksedler og varekataloger. Altså den informasjonen som egentlig trengs for å samarbeide her. Og litt tilbake til det litt rotete møtebordet til Per. Det er fryktelig mye kabler som ikke passer sammen. I den sammenhengen her så er det systemer som ikke nødvendigvis passer sammen. Kalkylesystemet til entreprenør og byggmester passer sjelden sammen med handelens ordresystem. De snakker rett og slett ikke sammen. Og her er det gjort et veldig utradisjonelt valg ved å integrere de her sammen direkte, uten at man går via systemer hvor kunden, da, entreprenøren og byggmesteren må
logge seg ut og egentlig bryte sin egen digitale sine muligheter for å egentlig unngå de bruddene da. Og det først ut her, og fremdeles den eneste I drift med den nye standarden som Virke og Beast da, har tatt fram. Det en nordisk standard, en åpen standard. Vi ønsker å bruke den, fordi vi mener det en forutsetning for å få et omfang som gjør dette her til en virkelig nyttig løsning I markedet. Løsningen åpen. Og det jo litt sånn at, som jeg innleder med, så det en del systemer som ikke snakker sammen her, så, og standarden her jo ikke implementert tvers igjennom, så fremdeles vi nødt til å gjøre en del arbeid mellom andre aktører for å få til det her. Og det vi absolutt villige til å gjøre. Så her vil vi konvertere og validere og sikre kvaliteten på dataene. Og med det så tror jeg kanskje jeg skal overlappe til Harald. Ja. Då var det kort tid på å fortelle hvordan dette fungerer I praksis, men Holte har jo vært I bransjen en stund. Vi har 140 ansatte, 40 år driftstid, og vi har 50 000 brukere. Så vi har et stort brukerpotensial som kan ta I bruk akkurat disse løsningene her. Per snakket jo om de brutte overgangene, og ofte så jo det PDF-er og faxer hvis de var operert bare fortsatt. Og vi har jo da laget en løsning basert på åpne standarder. Og det veldig viktig, det åpne standarder. Nå skal ikke jeg gå I detalj her og forklare alle disse her punkter, men hovedpoenget at hvis du begynner med en digital modell, så kan du faktisk ende opp med å komme tilbake igjen til den digitale modellen med hvilke produkter det som faktisk brukt. Og vi ser jo det at her det ekstremt store besparelser for bransjen. Vi har gjort noen små regnestykker sammen med partnerne våre og funnet ut at her 57 milliarder, forsiktig. Og vi har funnet veldig mange effekter som vi har realisert I vårt prosjekt. Nå skal ikke jeg gå gjennom alle disse her, for her det flere. Men Per nevnte det så vidt. Øystein, han, ifra han har en ferdig modell til han kalkulert bygget og bestilt alle varene, ferdig basert på lastindeling. Så tar det nå bare en minutt. Og det klart at når han da klarer å bestille 80% av byggevarene digitalt, mot Per sine 2% for bransjen kanskje generelt, så jo her masse verdier å hente. Enkelt regnestykke. 2018, 14.400 eneboliger, gange en besparelse, 200 millioner, bare på å utføre den jobben på en enkel måte. Og det klart at med sporbarheten som vi har ifra modell, gjennom handelen og tilbake igjen til modellen, så har du også grunnlaget for å lykkes med forvaltning, drift og vedlikehold og sirkulær økonomi, der du må vite hva bygget faktisk består av. Takk. Begynte å bli røde tal. Tusen takk, tusen takk. Og her ser vi nok en gang at det millioner og milliarder å spare og byggeierne kan sikkert da få mye mer bygg for pengene sine. Så hvorfor, hvor det skoen trykker, gutter? Hvor, hva skal til for at vi kan, flere kan ta dette I bruk? Jeg tror det at for bransjen så handler det om mer enn å bare å sette strøm på Excel-arket. Det ikke digitalisering. Digitalisering handler like mye om å endre måten man jobber på for å kunne ta I bruk digitalisering. Og det tror det det som Så Jon Karlsson snakket om, det må forankres på øverste nivå. Det må på en måte komme inn derifra, og så må det styres etter det. Ja. Velkommen til alle toppledere som sitter der, som burde vært her. Så da det bare å høre på de gutta her, så blir vi alle mer bærekraftige og konkurransekraftige. Tusen takk!